Den første delen av tegningen viser bare en samtidstegning. Det betyr alle delene satt sammen. Og hvis vi ser litt her nå, så ser vi at den består av fire deler, og det ser vi på disse tallene her sånn. 1, 2, 3. Nummer 1. Det er selve kroppen på boksen. Og post nummer 2, det er endelokka til boksen. Post nummer 3, det er lokket. Og post nummer 4, det er håndtaket. Nå skal vi da klippe post nummer 1, 300 og 200. Så nå skal vi hente plate. Da husker vi fra tegningen at platetykkelsene er 0,7 mm. Og da må vi finne rette tykkelsen. Og da er det veldig greit å bruke et skyvelære. Og da ser vi at her er bredda 1 meter. Og så klippe 300 mm, og så 200 etterpå. Fordi da får du 2 ganger 5, det er jo 1000. Og da får vi akkurat 5 stykker på bredda her sånn. Så nå stiler jeg den på 300. Og det gjør vi og sveiver rett utover, og da ser du at detaljet forandrer seg. Og der gikk jeg litt forbi, og da må jeg sveive litt tilbake igjen, slik at det står akkurat 300. Og da ser vi at det platet stoppet mot pakkanslaget, og nå er jeg klar til å klippe. Så støtter jeg bare opp platen min og skyver mot, og så bruker jeg bare fotpedalen. Her er det særdeles viktig at når du er ferdig med å klippe, og tar kontrollmål og se at målet faktisk er 300. Nå ser vi det at nå må vi snu plata, slik at vi får klippet den lengden av 200. Da gjør vi slik, og skyver inn til bakhåndslaget. Og så sjekker vi ut, og den også er 200 den veien. Veldig nyttig hjelpeverktøy når vi skal sette av riss, er en høyderisser. Og det er veldig fornuftig også å ha litt av planskive og en liten magnet der sånn, slik at stålplata vi skal risse på står veldig stødig. Nå går vi tilbake til tegningen og får se litt på hvordan vi skal sette knekklinje, slik at vi får knekt opp kassa vår egentlig. Og 300 minus 150, det er jo igjen 150, og så deler vi det igjen på 2, og så avstand fra kanten opp, det er 75 mm. Og så skyver den oppover til jeg får riktig høyde, som vi husker fra tegningen var 75 mm. Da ligger nullen rett ut for 75 mm, og nå er vi klare til å sette da risse. Så da tar vi og strammer til de to strammeskruene der sånn. Da plasserer vi plata opp på høyderisseren, og på høyderisseren sitter en magnet, og når jeg setter den inn her så står plata stabilt og stødig der sånn. Det som er viktig her nå er faktisk å plassere plata riktig veien. Og da må det 300 mm peke oppover. Så setter jeg høyderisseren min litt på skrå sånn, for da tar jeg den skarpeste siden, spisseste siden på høyderisseren min, og så drar jeg den over slik, og så tar jeg fra andre siden og drar over slik. For å vise dette litt bedre, så har jeg da lakkert plata, samme plate, sort matt, og så da kommer jo rissa mye tydeligere fram. Og så kontrollerer vi det mot det høyderisseren har stilt inn, og så ser vi at den stemmer. Nå skal vi da knekke opp kassa vår, og det må vi gjøre da i en plateknekk her. Skyver jeg plata mi inn til det merket som jeg har satt, som vi husker var 75 mm, og så skyver den inn sånn den legger seg akkurat over vangen slik. Og så må du huske på at undervangen der sånn må være helt oppe, fordi plata er under 1 mm. Slik, strammer godt, så tar jeg tak hit, og så bøyer jeg plata mi, og når plata peker rett opp, så er det 90 grader, og de er rett ut sånn. Det gjør dere igjen. Åpner. Ta en liten kontroll. Nå ser vi da resultatet når vi knekte opp den andre siden, og nå er vi da klare til å lage endelokka og putte de på plass.